Det er jo spennende at så mange kommer for å høre og se en svært gammel mann. Jeg forundrer meg litt over det. Jeg er på en måte en raring, for det er ingen som har hatt en sånn pensjonstid som meg. Og det årsaken til den pensjonstiden jeg har var en konfirmant som sa «Jeg har jo ingenting å vise til onkel». Og jeg hadde da sagt litt om at jeg var Darwin-skeptiker da, ved middagsbordet. Og jeg tenner ikke, jeg skjønner det. Det går gradvis, men 3 måneder etterpå så var jeg der, og etterpå har jeg ikke klart å komme unna det. Slik at det som jeg er opptatt av, det er det som viser en stor Gud. Også alt det som forsøker å ødelegge bildet av den store Gud. Så når jeg her i kveld nå skal snakke om Frankfurterskolen, så er det en, jeg håper å si, mektig fiende av Guds tro og kristendom. Jeg har med den boka her, der er det et kapittel om Frankfurterskolen. Og bare for å fortelle litt om vanskeligheten som jeg står oppi. Vedkommende som anmeldte den boka i Vårt Land kalte Frankfurterskolen en konspirasjonsteori. Og etter at dere går hjem i kveld, så tror jeg dere er fullt klar over at det er noe annet, at det er realitet. Jeg har noen få sånne bøker, så hvis noen vil kjøpe i bagasjerommet, jeg er ikke sikker på hvor mange jeg har, men noen kan få. Jeg tar en slurk. Jeg har under tiden litt hese stemmebånd. Vanligvis så prater jeg uten manuskript, men dette stoffet her, da føler jeg at jeg må ty til å se ned på arken noen ganger. Og når jeg snakket om Frankfurterskolen nå, så var det fordi at de som leder dette, de ønsket det. Og da vil jeg si det at skal vi forstå tiden vi lever i, så må vi kjenne vår historie. Og hvis vi ikke kjenner tidens tanker, så er vi ikke i stand til å bekjempe dem. Og vi må rett og slett sette av tid, slik at vi kan være i stand til å hjelpe de som sliter, og da tenker jeg spesielt på ungdom. Og jeg er, når jeg har drevet med dette nå, det blir ti år nå om et par måneder eller noe sånt, for det var en konfirmasjon i mai måned. Så er det mange ting som forundrer meg. Men noe av det som forundrer meg er på en måte veldig alvorlig også. Altså, jeg tror tall fra USA sier oss litt om situasjonen. I USA så går jo ungdom på college i 3 år, og så eventuelt universitet og sånn etterpå. Og tallene viser at hvis du er kristen og begynner som kristen på college i USA, så er det opp til 80% som mister troen i løpet av de 3 årene. Og vi har akkurat det samme i Norge. Og så vet jeg ikke navnet på en kristenleder som står opp og sier at det må være første prioritet for norsk kristenhet. For dette er ramme alvor. Og i USA nå så sier de at hvis du ikke blir kristen før du er 14 år, så er sannsynligheten for at du blir kristen veldig liten. Så vi må nå ungdommen. Ja. Og det er et ord som jeg føler, vi må ha nød. Altså, vi må ha nød, altså. Ja.
Jesus sier noe om at dette går ikke ut uten bønn og faste. Og nå leser jeg leser den ettårsbibelen, og nå omtales bønn og faste. Og jeg tror, altså dere som er pensjonister som ikke har en jobb å gå til, dere har mye tid, sett av bønn og faste for landet vårt og for ungdommen. Jeg tror det er det mest fornuftige du kan bruke resten av livet ditt til. Ja, det pågår en krig, og så står det der, hvis du ikke er klar over at du er i krig, så er du dømt til å tape. Og den krigen vi har, altså jeg blir alltid litt spesiell når jeg leser det bibelverset i Efeserne 6, det er mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Og den krigen har vi 24 timer i døgnet. Vi angripes hele tiden. Ja, og denne krigen den er først og fremst rettet mot kristen tro, står det der. Den kristne tro, så langt jeg forstår, har aldri vært utsatt for et slikt angrep som akkurat i vår tid. Så vi lever i såkalt alvorlige tider da. Ikke bare alvorlige gåseøyne, men reelle alvorlige tider. Og denne krigen er rettet mot en vestlig sivilisasjon, og hvis det er noe som har vært bra i verden, så er vel en vestlig sivilisasjon. Det er vel ingen andre sivilisasjoner som kommer opp til vår kristne vestlige sivilisasjon. Og den utsettes nå for et angrep. Og det verste er at det angrepet kommer også innad fra våre politikere. Ja, og denne krigen føres av akademiske marxister, venstresidens journalister og venstresidens forfattere og politikere, vi kan si den kulturelle elite i Norge, fører den krigen. Og hvis vi ikke, jeg er veldig redd for at stordelen av norsk kristenhet er bevisstløs når det gjelder det jeg snakker om nå. At de er ikke med, de er ikke orientert om det er så ille da. Det er så ille. Så noen få ord om marxisme. Marx så virkeligheten som en kamp mellom, du kan si, arbeideren og arbeidsgiveren, mellom proletariatet og borgerskapet. Så Marx, han var opptatt med de økonomiske forskjellene mellom folk. Og han ønsket da å utjevne den forskjellen og skape likhet. Og for å oppnå dette så var krig også eller vold og krig nødvendig, sa Marx. Han godkjente det. Men all erfaring viser at marxisme leder til totalitære stater. Det er ikke folkestyre i noen av dem. Og Sovjetunionen er kjent for sine gulagleire, hvor de sperret folk som ikke gjorde noe annet galt enn å mene noe annet. De ble sperret inne i gulagleire. Vi er ikke sperret inne, men vi har på en måte gulagleire med en liten g. Altså, det er bare det politisk korrekte som vi får lov til å si. Og de to siste linjene der altså, kommunismen er den ideologien som har ført mest vondskap med seg av samtlige ideologier i menneskehetens historie, og kommunismen tok livet av over 100 millioner av egne innbyggere i Russland, i Nord-Korea, i Kina, Kambodsja og Kuba. Og til tross for det, så er kommunismen fortsatt veldig attraktiv for akademikere. Og da kan du si,
Det lar seg ikke forstå at en sånn ideologi kan være attraktiv når den gir sånne resultater. Og for meg så har det blitt tydelig hver gang det er noe på dette området som en ikke skjønner. Altså sunn fornuft sier jo at da må du snu ryggen til kommunismen. Det er jo ikke noe mer å omfamne det. Da er det en åndskamp. Det er altså når du ikke finner en rasjonell begrunnelse på disse tingene her sånn, så er det en åndskamp. Den russiske revolusjonen i 1917 førte til at marxisme ble ledende ideologi i Russland, som senere ble Sovjetunionen. Og Lenin, han ønsket da å bringe denne revolusjonen videre til hele Europa. Og det brøt ut en krig mellom Polen og Russland i 1919. Men polakkene vant den krigen med et slag i Vistula i 1920. Og da skjønte kommunistene at de klarte ikke å vinne Europa med vold. Jeg tar en slurk til. Så de forsto at de måtte bruke andre midler og metoder. Og de intellektuelle måtte legge grunnlaget for det. Det er en vakker, pen mann. Slo du av det lyset der? Hvis du fikk til, så var det kanskje bedre, men... Han heter Antonio Gramsci. Han var italiener. Han var medlem av Sosialistiske Parti i Italia. Og etter at revolusjonen i Russland hadde brutt ut, så reiste han dit. Og så, når han da så hvor barbarisk disse bolsjevikene var, og den hårdnakkede ateisme de forfektet, så skjønte Gramsci at den europeiske arbeideren aldri kunne vinnes av slike folk. Og så reisen hjem startet det italienske kommunistparti, som da kom i konflikt med Mussolini, så han ble fengslet og satt flere år i fangenskap og skrev noen notisbøker som da på en måte nå er meget kjente, da, for der nedskrev han sine tanker. Der står det kulturelt hegemoni og en lang marsj gjennom korridorene. Skal jeg bare fylle ut det litt mer. Vanlige mennesker i Vesten, de hadde jo det samme synet på tro og religion som håper å si, eliten. Og den kristendommen sto jo veldig sterkt i Vesten. Vi kan jo bare tenke på Italia, St. Peterskirken for den saks skyld. Og siden da kristendommen var en bremse for dette kommunistiske synet, så ble det viktig å bekjempe kristendommen. Og det kristne Vesten ble da selve hindret for en marxistisk overtagelse av Vesten, av vår sivilisasjon. Og de mente da at kristendommen hadde fordervet den vanlige europeiske arbeider. Dessuten var det også en lang tradisjon i Vesten at enkeltmennesket betydde noe, mens i kommunismen så var det gruppen eller kollektivet som betydde noe. En lang marsj gjennom korridorene fant Gramsci ut var nødvendig for å omforme samfunnet. Og denne lange marsjen, den skulle da omfatte familien, kirken, skolesystemet, media, underholdning,
rettsvesen, hele samfunnet. Og det skulle da føre til at de som overtok dette, da fikk det kulturelle hegemoni. For det er de som har det kulturelle hegemoni som bestemmer samfunnet, hva samfunnets verdier består av. Gramsci, han var ikke medlem av Frankfurterskolen. Men når Frankfurterskolen ble etablert i 1923, så ble hans ideer brukt som basis. Og det var en ungarer som hette Gheorghe Lukács, som han var med å stifte Frankfurterskolen i 1923. Jeg får lese hva jeg har skrevet om han. Lukács var i en periode minister i et kommunistisk regime, kortvarig regime i Ungarn, og innførte noe som er blitt kalt kulturell terrorisme. Da ble alt satt på hodet. Familien ble bekjempet. Ekteskapet var ikke noe lenger. Monogami hadde gått ut på dato. Og ungdommene ble oppfordret til ikke å adlyde foreldrene. De skulle gjøre som de selv ville. Og det førte til at de eneste som kunne ta hånd om ungdommen i Ungarn på den tiden, var politiet. Andre klarte ikke å hanskes med det. Og så var det fri sex. Og han betraktet religion, Lukács, som noe som fjernet all glede og nytelse i livet. Og han var altså med å starte Frankfurterskolen, og han stilte spørsmålet, bare hør her, hva kan redde oss fra den vestlige sivilisasjonen? Og så sier jeg at den vestlige sivilisasjonen er vel noe av det fineste vi mennesker har klart å lage om samfunnsforhold. Hva skal redde oss fra den vestlige sivilisasjonen? Og Lukács sa at den revolusjonære destruksjonen av samfunnet var den eneste løsningen. Og da skjønner vi at folk som har en slik innstilling, de er rett og slett farlige. Men han sa mer, og jeg skal lese opp for dere. Dette er litt av en setning. Kommunistisk etikk gjør det til den høyeste plikt å akseptere nødvendigheten av å være ond. Det er det største offer revolusjonen ber oss om. Overbevisningen til en ekte kommunist er at ondskap omdanner seg selv til godhet ved den historiske evolusjonsdialektikk. Altså, dere vet hva dialektikk er, ikke sant? Hvis jeg sier en ting, så vil du svare meg. Og så vil jeg tenke på svaret ditt, og så veksler en tanke sånn frem og tilbake. Det er dialektikk da. Så altså når ondskap da liksom... Ondskap kan jo aldri skape noe annet enn ondskap. Det er helt umulig. Ja. Og et sitat til... Slik en verdensomfattende forandring av verdier kan ikke finne sted uten en fullstendig nedbrytning av de gamle verdier og innføring av nye verdier av revolusjonistene. Han innførte også begrepet kulturell pessimisme, som skulle føre til at folk i Vesten mistet troen på sine egne verdier og dermed ble mer åpne for nye tanker. Og jeg tar med et sitat til av Lukács. En politisk bevegelse som kan innføre kommunismen i Europa må være demonisk. Den volden som er nødvendig for å endre Vesten må ha djevelske krefter. Dere skjønner litt av... Ja. Og da Hitler kom til makten i Tyskland, så kunne ikke Frankfurterskolen fortsette.
Fordi kommunisme og nazi var jo ikke forenlig. Og de fleste dro en kortvarig periode til Schweiz, men flere dro senere til USA. De første kom i 1937. Og det som er veldig alvorlig er at de fikk sete i amerikanske universitetssystemet fra dag 1. Columbia University i New York la alltid rette for de nye. Han kom og ble et senter for Frankfurt-skolen i USA. Og de fikk fort da stillinger som professorer i det amerikanske universitetssystemet. Og da, altså 37, i nærmere 80 år nå da. 80 år. Og det vi ser i dag, hvis noen av dere er interessert i det som skjer i USA i dag, det er resultatet av dette som tok de første skrittene for 80 år siden. Og dette er en krig, men det er ikke en våpenkrig. Det er en krig når det gjelder tanker og ideologier, og det skjer langt under radaren. Og det som er eiendommelig er at amerikansk kristenhet, de har vært ukjente med, eller blinde for, eller latt være å legge vekt på dette. Så i dag så tror jeg de sier at det finnes ikke en professor i USA som ikke er ateist og på venstresiden. Det er sikkert litt overdrevet, men altså majoriteten, og ikke bare majoriteten, men den store majoriteten, tilhører venstresiden og er ateister. Og da må vi forstå at altså det er jo et hierarki. Universitet er på toppen, og fra universiteter så sildrer det nedover til befolkningen. Så hvis universiteten er ateistiske, så vil jo med tiden alle bli det. Ja. Det er faktisk ikke til å unngå. Det eneste som kan hindre noe sånt, det er det vi snakket om her. Det er bønn og hengivenhet til Gud. Og nå er det tydelig at noen i Amerika nå skjønner det. Det er ikke noen politisk kamp vi kan vinne. Vi må vinne det med å bøye knærne. Ja. Det er en, jeg har med bilder fordi at jeg innbiller meg at da kanskje husker dere litt lenger. Hvis jeg skulle bare stå her og ramse opp dette, så ja. Han heter Adorno. Han skrev sammen med Max Horkheimer boken «The Authoritarian Personality», «Den autoritære personlighet». Og den boken der ble spredt som lærebok i hele universitetssystemet i USA. Og den boken har et hovedinnhold, det er at kristendom, kapitalisme, en patriarkalsk familiestruktur, det vil si at far er den som bestemmer, patriarkalsk familiestruktur, og undertrykket seksualitet fremmer rasisme og fascisme. Derfor måtte slike holdninger bekjempes, og revolusjonistene, da, de er de motsatte av de autoritære, de sto da for det som var godt, da, mens de autoritære sto for det som var ondt. Adorno var full av forakt for konservative, sånn som vi som er her, og dem som hadde tradisjonelt syn på moral og samfunn. Han mente at de ikke bare tok feil, men at de hadde en mental forstyrrelse. Så hvis du var en vanlig menneske med vanlig syn, så hadde du en mental forstyrrelse. Og det har altså vært en del av skolepensum i USA i årtier da.
Og det skjer ikke uten at det skjer resultater. Adorno hevdet sågar at de som hadde en oppdragelse preget av Gud, familie og patriotisme, trengte psykologisk hjelp. Og vi kan jo være fristet til å trekke på smilebånd av slike forrykte tanker, men de har altså påvirket ungdom i årtier. Ja. Går klokka, eller? Neste er Herbert Marcuse. Og hvis noen av dere levde i 1968, så var jo da en svær studentrevolusjon, og han var på en måte, jeg håper å si, hovedfiguren i kulturrevolusjonen i 1968. Så han fikk jo studentene med seg. Jeg får skrive opp, lese opp her hva jeg har skrevet om han. Han forsto at det var viktig å vinne innpass med sine revolusjonære tanker blant ungdommen, og spesielt studenter som ville være morgendagens ledere. Det vi nå i dag ser i USA er for en stor del en frukt av det Marcuse forkynte. Han ble populær blant studentene som bar T-skjorter med disse navn: Mao, Marx, Marcuse. Og han er vel mest kjent for slagordet «Make love, not war», som alle studenter hadde kjennskap til. Han var mer en revolusjonær enn filosof. Og hør nå, hans målsetning var å tilintetgjøre den amerikanske kultur. Han brukte uttrykket «the great refusal», som betydde å avvise den tradisjonelle kultur med sine normer. Altså, for normer og regler, det tåler de ikke. Men altså, normen, og jeg må kunne kjøre reglene, jeg også. Når jeg har kjørt med bil tid til dag, jeg hadde ikke kommet fram hvis jeg ikke hadde fulgt kjørereglene. Og jeg siterer Marcuse også. Man kan med rette snakke om en kulturell revolusjon, siden protestene er rettet mot hele det kulturelle etablissement, inkluderende den eksisterende moral. En ting kan vi si med sikkerhet. Det tradisjonelle syn på revolusjon er passé. Vi tar sikte på en total ødeleggelse av hele systemet. Og for å oppnå det kunne man også bruke udemokratiske metoder. Det betyr at man åpnet for bruk av vold. Og Marcuse, han var veldig opptatt av erotikk. Han skrev en svær bok om det. Den erotiske siden av mennesket måtte frigjøres. Marcuse mente at å frigjøre seksualiteten fra alle sosiale begrensninger ville gi den styrke som var nødvendig for en slik revolusjon. Han så også for seg radikal feminisme kunne være meget viktig i denne revolusjonen. Og hans revolusjonære marxisme så på den hvite mannen som roten til alt ondt og all undertrykkelse. Og nå snakker vi, altså det jeg snakker om nå, er mennesker som har påvirket amerikansk ungdom, altså i årtier. Tror du at du kan påvirke noen uten at det skjer noe? Ja. Dette da, klassisk marxisme, legger bare vekt på økonomi. Neomarxisme, som dette heter, der kombinerer de Marx' ideologi med Freuds psykoanalyse. Og del av grunnlaget for kritisk teori, som jeg kommer tilbake til etterpå. Og det var Frankfurterskolens ideologi. Men kritisk teori, når den kom til å begynne med, så var ikke det en teori, men det var egentlig en holdning som var kritisk mot alt som var vestlig.
Og Horkheimer, han skrev masse småbøker om kritisk teologi og juss og litteratur og psykologi, så de, og dette ble spredt da i hele universitetssystemet. Ja. Vestens synder i henhold til kritisk teori, det er rasisme. Nå lever jo midt oppi dette med rasisme. Ja. Sexisme, det betyr seksuell misbruk av kvinner. Imperialisme, kolonialisme. Og nasjonalisme er en synd, altså. Være patriot. Og der har du jo globalistene. Homofobi, klasseskille, religiøs skinnhellighet, det var Vestens hovedsynder da, som kritisk teori kritiserte. Siden en vanlig mann da, i Vesten ikke tok imot dette budskapet, så fant de andre målgrupper, og det var alle marginaliserte grupper. Feminister, homofile, asosiale, og så særlig studentene da. Og så var det noen revolusjonære i den tredje verden, og Leon Trotsky, han trodde han skulle få den mørke amerikaner med seg i denne kampen. Og nå lever vi i en tid hvor alt skal tolereres, med et unntak. Ikke kristen tro. Og ikke kristendom. Men ellers skal vi tolerere alt. Men kristen, alt som har med kristendom å gjøre, det er fysj. Det er Marcuse som la grunnlaget for dette. Han innførte begrepet undertrykkende toleranse. Jeg får lese hva jeg skrev. Og mente med det at minoriteter alltid blir undertrykket. Derfor ga han uttrykk for at venstresidens synspunkter var tolerante og burde aksepteres, mens høyresidens synspunkter nærmest per definisjon var undertrykkende. Altså, de definerer en holdning på forhånd, og så bare forsvarer den holdningen. Det førte til at opponenter av kulturmarxismen ikke skulle ha frihet til å kunne ytre sine synspunkter. Skriv en artikkel i dag som ikke er i overensstemmelse med dagens innstilling. Send til Aftenposten, VG, Dagblad, hvor som helst. Du får den ikke inn. Du får den ikke inn, men de skryter av trykkefrihet og ytringsfrihet. Slik at ytringsfriheten ble selektiv. Og mange i vår tid sier at det er tolerant å hindre konservativ å hevde sin mening. Alle kan være enige i Marx' utsagn at diskriminering på grunn av rase ikke skal tolereres, men med tiden ble dette utvidet slik at alle ikke bare skulle ha samme mulighet, men ha samme rettighet og belønning. Uavhengig av egen innsats. Det blir et samfunn som ikke fungerer. Psykopatene regjerer. Ja. Frankfurterskolens tanke går under ulike betegnelser. Et begrep er politisk korrekthet. Ofte hvis du leser så står det PK, en stor P og en stor K. Det er politisk korrekthet. Det andre er neomarxisme, som jeg definerte for det. Tredje ord, som omtrent dekker det samme, er the new left. Og bare for at jeg skal forstå litt av USA, altså Hillary Clinton og Barack Obama, de studerte begge to sammen med Saul Alinsky, og han var en ledende kommunist i USA. Så begge de to tilhører the new left. Og så har vi ordet kulturmarxisme, som også er et kjent ord da. Og i kort form kan jeg si at
Politisk korrekthet er et godt forberedt angrep på den vestlige sivilisasjonen. Politisk korrekthet er en omfattende kritikk av tradisjonell moral, en konservativ livsholdning og av kristendommen. Og PK betrakter dette som antikverte hindre for progress eller fremgang. Er dere med? Blir det mye og tungt? Kona sa, nå må du ikke være for dyster, sa hun til meg. Ja, men nå lo vi, det var bra. Målet for politisk korrekthet er en global innføring av samfunn preget av likhet og sosialisme, og som er i tråd med det humanistiske manifest. Og her kommer det noe veldig spesielt da. For tilhengere av politisk korrekthet er det å karakterisere visse tanker, utsagn og handlinger som politisk ukorrekte, en effektiv måte å drive sensur på. Skjønner du det? Og de har på en måte hatt... Det er de som egentlig har bestemt, da. Nei, det er politisk ukorrekt. Og så prisen for å si og gjøre noe som er politisk ukorrekt blir slik at til slutt orker du ikke. Bare ta et eksempel. Black Lives Matter, det er vi alle enige om. Og så var det noen som skrev All Life Matters, med det resultatet at de mistet jobben sin. Så dette er ikke spøk, altså. Det er ramme alvor. Og tradisjonelle tanker om politikk, samfunn, moral og religion blir da automatisk karakterisert som politisk ukorrekt. Da blir det politisk korrekt å mene at tradisjonelle verdier er ukorrekte. I samfunnet vårt så er det jo, ja, vi er mange grupper. Og noen trenger beskyttelse. Innvandrere, fargede, feminister, homoseksuelle, og andre som utgjør en minoritet. Men det som er spesielt i dag, altså hvis man om en sånn gruppe, medlem i en sånn gruppe bruker et giftig ord, så blir du anklaget for hate speech, altså hat. Så det å si og være uenig på en måte, du kan bli beskyldt for å hate. Så, og jeg snakker om dagen i dag, altså. Og i hele Vesten. Og det er en som var en høytstående engelsk politiker som sier man må være redd for å bruke et feil ord, et ord som kan oppfattes som fornærmende, rasistisk, seksualisert eller homofob. Frykten for å bli anklaget for hattale blir så sterk at man tvinges til taushet. Når motforestillingen forsvinner på grunn av frykt, får de andre tankene automatisk overtaket. Er det for, sier jeg for mye på for kort tid, så tar jeg på å si. Så politisk korrekthet er velegnet til å tie ihjel sine motstandere. Og hvis politisk korrekthet ikke blir avvist, er man i fare for at vår frihet og kultur går til grunne. Ok, jeg har satt opp politisk korrekthet. Punkt 1 er makt. Å være dominerende. Det er makten som styrer, ikke kjærligheten. Det er makt. Kontrollere informasjon. Det er ikke mange ukene siden Gro Harlem Brundtland sa at hun var bekymret, tror jeg, fordi alternative medier, fordi at det da får jo ikke folk korrekt informasjon. Og de er en egalitær elite.
De utgjøres av folk innen politikken, underholdningsindustrien, akademia og media vesentlig. Og siden alt forandrer seg, så kan jo ikke 500 år gamle moralske synspunkter fortsatt gjelde. Da er man jo på gal side av historien. Relativisme rekker vi ikke å snakke om, men relativisme betyr at det finnes ikke noe sikkert. Alt er like bra. Uansett hva du sier og mener og tror, så er alt like bra. Også en sekulær humanistisk utdannelse da, av de unge. Og det er punkt 7, det er veldig viktig altså. De krever full underkastelse. Ordet uenighet finnes ikke. Man er ikke uenig om en ting. Man er ja, en direkte motstander hvis du mener noe annet. Tolerere det politisk korrekte. Alle religioner er menneskeverk. Alle kulturer er likeverdige. Det er politisk korrekthet. Og så må jeg si litt mer om kritisk teori, for den kritisk teori i dag og for 40 år siden, når de innførte den i USA, den er blitt noe annerledes. Kritisk teori deler menneskene i to, de som undertrykker og de som er undertrykket. Og vår identitet er knyttet til grupper. En dominant eller en undertrykket gruppe. Og så kommer rase, kjønn, religion, seksuell orientering, klasse og så videre. Og denne inndelingen da kommer Gramsci tilbake med kulturell hegemoni for å passe på dette med makt. Oppnå makt blir avgjørende. Frigjøring fra undertrykkelse og diskriminering blir det viktigste i kritisk teori. Og de sier at vestlig sivilisasjon og vestlige verdier er årsaken til de fleste problemer. Men det er en ting som kritisk teori ikke har med. Det er vanlig dannelse, høflighet, medmenneskelighet, altså slike verdier. Det er bare frigjøring fra undertrykkelse alt går på. Jeg synes dere er flinke. Det ser ut som dere følger med alle sammen. Ingen snorker ennå. Skal vi se. Ja, frigjøring er da et uttrykk også med kritisk teori. Da kommer jeg. Midlene til å nå denne målsetningen. Bekjempe kristen tro og moral. Kjenner dere det igjen, eller? Bekjempe familien, det er jo helt ufattelig. Altså, jeg er lege. En menneskekropp, det er angis, det laveste tall jeg har sett, er 30 000 milliarder er det laveste tall jeg har sett. For antall celler i en menneskekropp. Så kroppen vår, den består av celler. Celler bygger opp kroppen vår. Hva er det som bygger opp samfunn? Er ikke det familie? Ja, er det om å gjøre å ødelegge familien da? Altså i USA så er det slik nå at 70% av alle mørke barn fødes uten en far. Fatherless heter dette. Og det fører jo til enorme problemer da, når far ikke er der.
Og det bare gå til Stortinget. Bare gå til Stortinget. Altså, et farløst samfunn avføder enorme problemer. Jeg tenker på ungdom med problemer. Det er rus, selvskading, ja, you name it, vold, hva som helst, altså. Og så velger vi det egentlig selv. Og da skjønner vi at her er det en ondskap. Radikal feminisme. Radikale feminister, de er marxister. De er marxister. Altså, de kjemper for en rett til abort. Ordet rett. Rett til abort. Det er jo alldeles forferdelig. Ja. Men hvis en befolkning skal holdes ved like i et samfunn, være på samme nivå, så må fødselsraten være et sted mellom 2,1 og 2,2 fødselsrate. I dag er fødselsraten i Norge 1,57, og til tross for det så kjemper man for fri abort. Det er jo det motsatte av å være fornuftig, da. Ja. Fremme et materialistisk syn på virkeligheten. Skal jeg si noen ord om det? Materialismen, altså nå er det ikke det å si eie mest mulig, materialisme i den betydningen, men materialisme som ideologi, sier jo at alt i vår verden består av materie, og materien består av atomer i bevegelse. Så alt er bare reaksjoner, tilfeldige reaksjoner mellom materie i bevegelse. Så jeg, kroppen min, det er bare tilfeldig at den består av molekyler i bevegelse, i materie som kan reduseres til noen kjemiske substanser. Og så en ting som er veldig alvorlig da, med materialisme. Nå står jeg her og prater noen tanker som kommer fra en bevissthet. Materialismen klarer jo ikke å forklare en bevissthet. Klarer ikke å forklare hvor tanker kommer ifra. Nå skal jeg bare si noe som bare viser hvor stor Gud er. Altså, oppi hodet mitt så fødes en tanke. Og så transporteres den tanken til talesenteret. Og så sender talesenteret en nervøs impuls ned her, så alle musklene mine settes i funksjon, slik at det strømmer luft forbi stemmebåndet. Slik at først er tanken oppi der, og så er den en nerveimpuls, og så er den muskelkontraksjoner, og så blir den plutselig luftbevegelse i luften, luftbølger. Og så tar, det er tanken jeg snakker om, og så tar stemmebåndet og lager et språklyd av den luftstrømmen. Ingen dyr klarer å lage en sånn språklyd, sånn som jeg produserer nå. Og så moduleres den lyden av tunge, lepper, munnhullet. Og så kommer det luftbølger som når trommehinnen min. Og så begynner trommehinnen å vibrere. Så da er plutselig tanken vibrasjoner i en trommehinne. Og så er den trommehinnen forbundet med tre små ben i mellomøret. Og så begynner de beina å røre på seg. Og så er tanken bevegelse i noen bein.
Og så setter de beina i gang. De overføres til en sneglelignende dannelse i det indre øret som fylt med væske. Og så blir de bevegelsene i disse beina til væskebølger som får noen hår til å reagere, og så sender de det opp her til hodet ditt, så du forstår. Altså, det en tanke, den skal jeg si å kjøre stakkato. Ja, det er bare en konstruktør som klarer å konstruere noe sånt. Er dere enige? Det finnes ikke noen annen forklaring. Jeg er litt stolt av den, for jeg tror jeg har produsert den selv. Ja, da har jeg ett igjen. Tror jeg. Nå vil den ikke mer. Bare få det. Jeg har bare ett igjen, tror jeg. Og det har kommet en sånn der. Og der står det, glem ikke, du deltar i en åndelig krig. Da må jeg være litt personlig. Når det er naturlig for meg å si ja til en sånn invitasjon i ganske høy alder, jeg har brukt noen timer på det jeg har sagt her nå, og forberedt det. Så er det fordi at det er helt vesentlig alle dere som er her nå bringer dette med seg hjem til menighetene sine. Og det må dere gjøre fort, fordi rent statistisk, etter 3 uker så har dere glemt alt jeg har sagt. Så hvis dere synes dette var alvorlig, så må dere altså ta kontakt hjemme nå mens dere gløder og er ivrige over dette, fordi dere må starte cellegrupper, småceller. Jeg tror liksom sånn, la meg si, opp til 6 familier eller noe sånt, at det er fint. Og da er ikke bollen og serveringen det viktigste. Bare så det er sagt. Altså, jeg har tenkt på uttrykket sekk og aske. Det står mye om at når de angret seg, så kledde de seg i sekk og aske som et uttrykk. Jeg synes bispekollegiet skulle kle seg i sekk og aske. Bare som et bilde. Det gjelder mange, men altså de som skulle gå foran i bresjen, de er ikke der. Og jeg hva skal jeg si, ha en barnslig tro på Gud, det er liksom litt smådumt å si det også. Altså, min Gud, han har skapt alt. Ja, han har skapt det som jeg sa nå om hvordan... Jeg kan bare nevne en annen ting også, så dere får... Altså, nå går jeg sånn, med ett skritt av gangen. Hver av dere har inne i kroppen noen milliarder små karer på 2 nanometer, det vil si at det er... plass til 500 000 per millimeter, som går sånn. Det er altså en visegutt når jeg var en liten gutt. Jeg er født i Skjeberg kommune, som er fattig kommune, så jeg gikk på skolen annen dag, og så var jeg visegutt i andre landet. Så når den skolen hadde 25-årsjubileum, så var det en som hadde spurt en som... Ikke klassen for å komme ut med så fin kjole. Hva skal du på? Jo, jeg skal ved 25-årsjubileum for folkeskolen. Ja, hvem er det som kommer dit? Ja, en overlege blant annet, sa hun. Ikke tale om sånn. Ingen som har gått på den skolen der kan ha blitt overlege.
Men den karen hette Kinesin. Og akkurat som jeg var hos Baker Halvorsen, og så kom Baker Halvorsen med et brød, så sa han, nå skal du kjøre opp i Kullåsparken til overingeniør ditt eller datt med det brødet. Og Kinesin, han får beskjed om å gå et sted og hente last. Og så skal den lasten inne i cellen, for eksempel avfall, skal leveres på et sted. Og jeg har undret meg i flere år, for han har jeg forelsket, Jan Kinesin altså. Jeg er skikkelig forelsket. Og så har jeg lurt på hvordan kan han vite at den avfallsstoffet, at konteineren for det hvor det skal leveres er der. Og så vet jeg har funnet ut nå, veien dit blir til mens han går. Så det blir som om jeg setter meg i bilen og starter å lukke øya, og så blir veien til mens jeg kjører. Sånn skjer inni cellen din, i hver eneste celle i kroppen din. Og de går jo mange turer da. Så til slutt så vil jo cellen bli stapp full av sånne fibre som man går langs, sånne veier. Så når han har levert lasten sin, så brytes den fiber ned. Rekk opp hånda den som tror at tilfellighet klarer å lage noe sånt. Men nå er jeg inne i noe annet. Skal jeg svare på spørsmål, eller? Nei, jeg føler start bønnegrupper, start bibelgrupper, og be konkrete mål, helt konkrete mål. Be for regjering, be for storting, be for hele statsadministrasjonen. Be for kongen og hans hus. Og be for norsk kristenhet. Er dere med? Vær med lenge da. Dette er alvorlige saker altså. Og hvis du ikke skjønner at du er i en krig, da taper du. Så du må utruste deg. Og Efeserbrevet 6 sier hva du skal utruste deg med. Daglig, ja. For å si det slik, jeg føler ikke at jeg liksom skryter noe, men jeg er en kristen og vil det være om hele verden en av meg ler. Jeg er en kristen, det er min ære til sol og måne skifte mer. Ja. Altså det er en viljesbeslutning. Det har noe med disiplin å gjøre. Og så tror jeg det å være kristen kan bety så mye rart, men det er å ha Jesus Kristus til Herre i livet. Det er å være en kristen. Altså Kjell skal ikke være Herre. Jeg skal spørre han hva jeg skal gjøre. Ja. Også ikke noe... gleden i Herren er vår styrke, så jeg håper at det skal ikke bare være tungt, men det skal være et disiplinert liv. Ja. Og så husk på en ting. Det kan hende at du blir mye mer populær ved å stå for noe enn å ikke stå for noe i det hele tatt. Og verslige mennesker, de gjennomskuer sånt altså. Jeg har blitt predikant på Gamledal, det er rare greier. Jeg har stått og operert folk i 40 år. Men da får jeg gi meg, tror jeg. Men hvis noen vil ha, så har jeg noen sånne.